saken unnskyld. God torsdag alle sammen, og velkommen til værbloggen. Vi har fått et skikkelig grisevær. Det ser jo ikke bra ut her på morgenen heller, så det er ikke noen mulighet for å gå ut og lage noe skikkelig langt videoinnslag fra Merida i dag. Endre hadde noe lyst til å gå ut en tur, men det går ikke an rett og slett med det været som vi har fått nå, som jeg holder på å avslutte denne værbloggen. Men vi skal i hvert fall få med et kjekt klipp fra Knut, og fra Randveig, og fra Sigurd. Så skal dere få se litt av været som jeg nettopp filmet. For det siste omtrent jeg gjør er jo å legge på dette her. Ja, det så jo ganske fint ut i morges, men jeg visste det at det kom til å bli en regnfull dag. Innedag, rett og slett. Så ja, vi får se hvordan det står til i Santa Fe. Langt der vest ved Santa Fe. Hei, bloggere. I dag er det hagedag, opprydning, raka løv. Der står plenklipperen. Så det er det neste på listen. Fuglene synger. Det er deilig. Det er rett og slett varmt. Herlig. Så ja, det er nyhetene herifra. Så her har jeg vært rakt litt. Så gjør det. Og det er i grunnen det hele. Ha det bra, godt folk. Vi snakkes. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et framtidsrettet blikk. Ja, det var det samme nydelige været i dag som i går. Kan ikke klage, men det var ikke så varmt i dag. Det er ikke 9 grader i dag. I dag var det, jeg tror det var 5. Jeg må gå og se. Jeg må gå og sjekke en gang til. Men her er det i hvert fall en som overvintret, ser jeg. Det er bare den ene blomsten som er store, men det er noen knopper rundt omkring. Her er det bare så vidt 6,5 grad. Det er ikke så lett å se, men det er det. Nabohunden bjeffer på Lucy, så det er den hunden som bjeffer. Og naboen sier nei. Den hunden bor der borte. Så som dere ser, så er det strålende solskinn. Det er det. Egentlig burde jeg gått en tur litt lenger ut i terrenget hvor det vokser ting, men jeg har ikke tid til det i dag. Det får jeg ta en annen gang. Jeg satte meg på denne her
denne benken her i solkroken, for her er det veldig varmt. Jeg tror pingemannen skal gjøre det, jeg. Det er jo her det er sol hele dagen på den benken der. Ja, gå opp. Gå opp. Ikke ned, gå opp. Gå opp, Lucy. Nei, hun lytter meg ikke. Jeg gikk ut i dag på noen tøfler som ikke er vanntette. Jeg gikk rett ut på plenen, og så glemte jeg at det hadde regnet i går kveld og i natt. Så jeg ble jo dassblaute. Ja. Da får jeg bare sitte her og så drikke opp kaffen min før jeg begynner å gå til verket. Hva nå det måtte være i dag for en husmor. Hei, tjukken. Hei, tjukken. Koser du deg i sola i dag også? Hæ? Koser du deg? Ja, det gjør mor. Ja. Hei, tjukken. Ja, det var det jo. Kom det en båt inn. Hørte lyden av han. Sikkert noen som har vært ute og prøvd det fine været. Andre sa vår fornemmelse. Snøen i fjellene holder seg fast enda. Det skal bli deilig å se når den er vekke. For når den er vekke, da er det nesten sommer. I'd like to call him something, I think and so am I. Workday passes life. Cast the unsuitable state of some kind of beautiful. You just couldn't wait. There's nothing left, it's only me and you. Holding on to heaven, but the heavens closed down on you. Ja, da har poden fått karbonader og egg og paprika. Så det godt ut, Mikael? Jeg kjente krefter nå. Nå skal jeg spise. I love you. Love you.
most beautiful city. Båten du kommer med legger til kai, og der hagler og snør sånn i midten av meg. Ingen tvil, da du her i Stavanger. Det skal da du går i fotløs sang. Der pub på hvert hjørne, da føler du trang til å si nå vil jeg være i Stavanger. Og på torget står kona og Kielland og ser ut mot havet der båtene legger til sjø. I tvil, da du her i Stavanger. Og i gamle Stavanger står London og ler. Kanskje London ler av oss som har fått et forferdelig vær. Men kan ikke gå ut. Dere får ha en koronafri dag. Walking down the street, kicking cans, looking at the billboard. Oh, so rad. Summing up the people, checking out the race, doing what I'm doing, feeling out of place, walking in the rain. Feeling like a woman, looking like a man, sounding like a no-no, making when I can, whistling in the darkness, shining in the light, coming to conclusion, right is night, is time, walking in the rain.
tok et vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost.